Dette er gutta. Velkommen alle sammen. Når du hører min stemme, så betyr det at det er gutta på gulvet, og dette er utgave nummer 9 på 2022. Og ja, folkens, det er fortsatt krig, det er fortsatt pandemi, men det er også fortsatt vår, og da blir altså folket yre, og ja, da det mye puling på gang. Uansett, jeg har med min faste makker alltid. Anders Skoglund, hallo, hei, hei. Vi har fått beskyldningen for at det programmet her har vært en litt stor pølsefest. Så derfor må vi ha et lite kvinnealibi med oss faktisk denne gangen, som kan få, ja, vi skulle egentlig kanskje hatt en kvinne på 8. mars-sendingen, men det hadde vi ikke. Uansett, velkommen skal du være fra Venstre, Åsta Aarøen. Hallo, hallo. Hei! Åsta, du vet hva du har gitt deg inn på nå i hulen vår. Men uansett, folkens, det er krig, og egentlig så pandemi, og nå som bare for å fiske opp all pandemien og krigen, så er det altså jordskjelv i Japan har fått greie på. Ja, i dag, eller? Ja, ja, det er faktisk jordskjelv, og jeg er ikke noe mot atomkraftverk, men kanskje de ikke bør legge atomkraftverk faktisk i Japan, det området der faktisk er faktisk jordskjelv. Men uansett, Åsta, feirer du kvinnedagen? Ja, det gjorde jeg. Jeg gikk faktisk i tog til og med. Gjorde du det? Ja, første gangen. Gjorde du det? Bak hvilken fane da? Ja, til omvendt voldsalarm. Ja, men det er bra. Helt enig. Så jeg synes det er mest rettferdig, faktisk. Ja, helt enig. Det er jo egentlig ganske sykt at det er først nå at det har blitt aktuelt. Altså at jeg mener at det alltid før har vært sånn at det er den som er truet med å bli utsatt for vold som å gå med alarm og ikke om. Jeg er helt hjertens enig. Ja. Ja. Vi må altså si at det har skjedd litt ting siden sist. Det er BT i dag, jeg vet ikke helt. Det sier at Tungesvik, som vi har hatt på sending her tidligere, faktisk er folk som har lyst til å faktisk ekskludere fra Senterpartiet. Ja, det synes jeg er triste greier, altså. Han er jo en grei kar. Ja, han er jo det. Både Tungesviken og han andre digger, eller? Nei, forløpig så er det bare at Tungesvik faktisk, men jeg tipper nok det kommer til å skje med Stig Torgersen, og begge to har vi hatt på sending her faktisk. To skikkelig veldig hyggelige personer, og veldig hyggelige medier, og at de faktisk også gjorde klar på at de var, ok, i møte med fakta, livsrealiteter, så kunne de faktisk ta endre mening. Og da er de svikere, følge noen. Men de hadde vært like upopulære hvis de ikke hadde gjort det, for da er de bare jattere med. Så liksom, damn if you do, damn if you don't. Det er jo åpenbart, det er jo andre fra Senterpartiet sin bystyregruppe som ikke blir invitert til gutter på gulvet, for å si det sånn. Og det er jo blant annet der en hissepropp som ikke klarer å styre seg etter, som vi har skjønt da. Ja. Det er jo, men altså faen, det er jo bare synd for de da. Stig Torgersen og Tungesviken kan sikkert gjøre nytte for seg i andre partier, så jeg må jo være fritt an nok til å si at jeg er jo faen ikke imponert over noen andre i bystyregruppen til Senterpartiet enn Torgersen og Tungesvik da. Så ja, ja. Lykke til med den, folkens. De tok jo ansvar i en veldig, veldig vanskelig situasjon. Ja, nettopp. Og ikke minst, så de har begge vært enige om at de hadde mer sterke samvittighetskvaler, da. Og at samvittigheten så tilsatte de kunne ikke gjøre noe annet. Nei. Og det står det jo respekt av, liksom, selv om man er uenig i at de er endret med. Så også skal du ta respekt av det. Ja, for det var fakta lå på bordet, og men når vi snakker om Høyre også her, det er også skandalig her. Det sies jo det at noen har lyst til å kaste Harald Victor Hove. Ja, og til og med hans eget bydelslag.
det var Bergenhus Høyre, forstår jeg. Jeg skjønner nå veldig godt hvorfor en leder, nemlig Eivind Bolstad, ikke hadde lyst til å være med på gutta på gulvet. Ja, sant. At du mener at det ikke er karrierefremmende? Det er liksom det når du sender melding på Facebook, og du kan se at de har lest meldingen, og de har ikke svart. Ja. Ja. Mens Åsta derimot, du har jo aldri hatt noe å tape, sant? Nei. Ja, men altså, jeg har jo alltid likt dere to, og da er det klart at du stiller opp. Ja. Det er gjensidig, det vet du godt. Men jeg håper jo at Trond kommer over på venstreskuta igjen da. Jeg tror nok det at dere skulle nok behandlet meg bedre på den skuta mens jeg først var der. Så. Jo, det kan være brutalt. Men jeg tenkte på det der med samvittighet, så var det jo året til personlige med folkevalgt. Altså Venstre i sin tid i gamle dager, når man skulle lage partiet, så var han jo litt i tvil om man skulle ha en partiorganisasjon, for det ville komme i veien for det personlige mandatet. Mm. Ja. Så det er jo litt annet utgangspunkt enn den partipiske gjengen. Ja, det var jo, altså, ja, og det Venstre var vel en bevegelse opprinnelig. Ja. Og ikke helt, som du sier, organisert som et parti, nettopp på grunn av det du tar opp da. Så, ja. Ja, nei, altså, ja, jeg må si, jeg savner jo noen av festene i Venstre, det gjør jeg selvfølgelig. Vi kan jo ikke snakke om de etter all den pratingen. Forresten, er det noen av dere som har sett en ny film om Trond Giske? Nei, men den skal jeg se. Den skal jeg se også. Ja. Men jeg Anders? Ja. Nei, jeg skulle egentlig, jeg skal se den jeg går. Jeg skulle bare dra en liten sånn digresjon med om oss da, men ja. Ja, nå vi var på sånn... Du kan gjerne dra det, Anders, alt det er på å si. Nei, det var to... Den ene innbefatter litt alkohol da, Åsta, men det er ganske uskyldig. Så hvis du tillater, jeg skal ikke... Ja. Komfortabel, så skal jeg ikke ta den, men hvis du synes det er greit for deg, så... Nei, den ene da, husker jeg da, når meg og deg gikk på sånn dørbakk sammen på Damasplass. Og så en av de der høyblokkene der, vet du. Ja. Kommer det faen meg ut en fyr, kun iført en sånne speedo-truse. Faen meg ingenting å ha på seg. Og jeg må si, der er oss det imponerer totalt med å ikke bli satt ut av dette. Jeg holdt jo på å falle ned trappen, det fikk jo et sjokk. Men oss da liksom bare fortsetter akkurat på samme måte som alle andre. Bare, ja, vil du ha en skiv? Det kleineste var at han fyren lot jo som ingenting. Altså, han forsøkte ikke å dekke seg til, han tar på seg morgenkoppen. Neida, han sto der på gangen. Han er sånn her... Jeg lurer på egentlig at når Båstad sier at du går i menigheten, så lurer jeg på egentlig hva slags menighet du egentlig går i. Altså, det er jeg skal bare i menigheten bare, yeah, right, baby. Men du vet, dere vet jo det at i begynnelsen av min yrkeskarriere så gikk jeg jo veldig mye på dørbanken, på innendørsmarkedet, for at jeg jobbet jo mye oppfølgende på prostitusjon. Ja. Sånn at og jeg var veldig mye ute på strøket, så ja, så en spirotruse er ingenting. Da skjønner jeg hvorfor det skal mer til for dette. Men husk en annen gang vi hadde hatt sånne der møter der på i Årstad Venstre der på Bien nede i kjelleren der. De møtene kunne jo være veldig rare, alltid til nominasjon eller ikke. Ja, det var så vanlig medlemsmøte, men uansett så hadde, husker jeg, du, det er en uskyldig episode, nei, historie egentlig, Åsta. Hvis du husker i hvert fall, du hadde noe tatt deg et par glass rødvin, men det hadde alle da, så det, altså, det var ikke bare deg, det var flere av oss, det var et eller annet etter en hard valgkamp, og vi kunne senke skuldrene liksom, og slappe litt av, og det var veldig kjekt og sosialt og sånne ting. Men så hadde du, Åsta, du hadde syklet bort til det der møtet da, for da må ja. Altså,
Så sier liksom når vi skulle gå da, så sier du liksom bare, ja, så sier du liksom at kanskje jeg bør leie sykkel hjem. Så sier jeg, ja, jeg tror du kanskje bør det. Og så, ja, da gjør jeg det da. Og så sier jeg bare, nei, er det rart det harde taket Solheimslien, når til og med kateketen er indisponert og sykler hjem? Ja, det var nydelig. Ja. Nei, men det var jo mange harde møter på byen. Det husker du jo. Ja da. Var det mange som var harde på byen, var det sånn? Nei, men altså, det var jo sånn... hva skal jeg si? Det var jo de harde sliterne som gikk på alle møtene, og så var det noen som gikk på møtene når de skulle oppnå noe spesielt. Det var veldig påfallende når det var sånn prøvenominasjoner eller et eller annet. Oh, ja. Da var det enkelte som vi aldri så, eller som skulle, som du sier, skulle ha noen klare særinteresser, så dukket opp, ja. Ja, men det var tider det, altså. Men nå er du i Åsane, og det går bra. Ja, det går bra. Ja. Det gjør det, så ja, den er jo sånn politisk pensjonist og mener noe i Bydelsavisen om hvilken vei benkene bør stå. Ja. Hvem det er som ikke plukker opp hundedriten etter seg og sånne ting. Så det, ja da. Det. En singersklubb i Åsane og burde ha lenger Bydelsavdelingen. Ja, det å sitte og lese om det så store som skjer inne på disse bystyrene. Utlær bøttplags på biblioteket og sånt. Men jeg synes jo at bystyret virker litt vilt nå med den der nye sammensetningen. Vi har jo faktisk 8, det er jo sånn, vi har jo vanvittig mange uavhengige. Og det har jo vært litt sånn spesielt. Du har jo 3 stykker som gikk ut av nei, de heter ikke bompenger, det er partiet nå. De heter Folkets Parti. Yes! De er fortsatt forkortelsen FNB, for det var det folk kjente igjen. Ja. Logikk er ikke... Og det er ganske fascinerende når du under en bybanedebatt tar og siterer Martin Luther King. Altså, det er jo sånn... Det er jo ganske spesielt. Ja. Jeg lurer på hva som skjedde i de 7 årene etter at jeg forlot det. Det er jo bompengepartiet, og hun er den gale damen i det der generasjonspartiet. Og så er det jo de utbryterne, det er vel et egen gruppe, ikke det? Det er ikke nesten et eget parti, det. Nei, det har jo galingen Robert Scott, som har litt, jeg vet ikke, du burde lese forslaget, kom på transpersoner, så hinsides av bare folk sånn, det fikk jo nesten ystebøte, så det fikk jo skamme seg, kan du si det. Ja, men altså, det er ganske fargerikt, vi har diskutert etter valget, for vår gode gamle venn Trond Tystad har dannet et nytt parti, så ja, det kan bli moro dette her. Ja, hjelp, nei, det er off. Jeg har jo hatt sånne forbannet idiotpartier i perioder som skal bare avlastes av Trond Tystad. Nei, vet du hva? Vær så snill. Du kan banne på når Trond Tystad kommer inn, men man er sånn, sikkert sånn fargerik gjeng fra livets harde skole. Så skal du se, hvor lang tid tar det før noen melder seg ut? Ja, det er jo det. Men møter ikke vi oss litt i døra her? Fordi at på den ene siden, så historisk sett, så var jo Venstre litt sånn skeptisk til det å ha parti, versus det personlige mandatet. Ja. Så kommer det inn mange med et voldsomt personlig mandat, og det bryter jo også opp litt det her elitepolitikken som en av og til blir beskyldt for, ikke sant? Men så blir det veldig mye rot. Men for det første så er jeg glad for at Venstre ble et parti da. Og at man liksom er tydelig på dette med å stå på programmet og sånne ting. Og så selvfølgelig kan man bryte ut noen ganger hvis det er noe som der samvittigheten tilsier og sånne ting. Men
problemet er jo bare med disse her listene, eller disse her bompengelistene og sånne ting, det er jo det at det er jo i stor grad fundamentert på fake news, ja. Falske forutsetninger. Hadde det vært en annen plain grei sak, men det er jo basert på det at folk ikke folk er åpenbart ikke informert godt nok. De etablerte partiene får ikke godt nok frem politikken i sakene. Og så er det, og det er jo stempengelisten åpenbart vanvittig med fake news. Bare se på denne bybane over bryggen greiene, sant? Det der bryggens venner, de florerer jo med falske nyheter. Og det er jo den folk sant? Og da får du sånne der totalt latterlige greier som denne bompengelisten og generasjonspartiet og sånne ting. For det er jo falske premisser som ligger bak alt, altså. Det er altså basert på kunnskap om at du vet faktisk egentlig ikke hva du driver med. For nummer en, vi har prøvd å forklare 100 ganger hvordan disse bypakkene ikke kan forandres. Yes. Og likevel så går de fuckings til valg med tro og love at de kan forandre det. Mhm. Det er sånn som du skal gå til, det er sånn når du danner stopp innvandringen, så den danner liste i kommunestyret, men tror at de kunne stoppe innvandringen til Norge. Ja, og nå hvis Trond Tystad kommer inn i bystyret nå, basert på at han skal stoppe bybane over bryggen, så kommer han altså inn i bystyret 2 år etter at den saken er fullstendig lukket, og det er vedtatt at den skal gå over bryggen. Han som alle andre holder velgerne sine fullstendig for narr. Ja. Det er rett og slett. Ja. Men byluftlisten var jo et eksempel på en sånn motsatt ting, at det var et faktabasert grunnlag for listen da. Absolutt. Ja, men det er faktisk bare ting du kunne faktisk gjøre lokalt, og du fikk faktisk, det var egentlig mest for å få fokus på en sak. Tvinnerheim hentet jo inn i Arbeiderpartiet etter en periode, og han klarte faktisk å få debatten opp. Etter en periode så hadde han skjønt at han var oppnått det han ville med å få dette her på fokus. Det ble et fokus for langt flere partier. Ja. Det er et fokus per dag, så han oppnådde det han ville. Hans mening var jo ikke at dette her skulle være en evig liste, og det var ærlig. Jeg vil si at Tvinnerheim gjorde litt andre ting her, og det er jo også lokale lister andre steder som faktisk, der folk ikke så føler seg partimessig hjemme, og noen som er bare alene i et parti, og liksom finner at ok, fint, vi har viss type saker vi skal gjøre noe med, og det er helt fair, mange gode bygdelister rundt omkring, det står ikke på. Men det er i hvert fall relatert til faktisk normalt hvordan politikk fungerer, ikke hvordan man egentlig drømmende var skulle tro at politikk skulle fungere. Ja. Og jeg får fortsatt frustrert at ingen, uansett hvor mange ganger vi legger frem det, at de skriker om de tingene skal skje ned på bryggen, og finner at hvor mange av de tingene kommer til å skje uansett, for det vannnettet til Åsane skal omgjøres opp. Så det gravinger rundt i området der, må du faen gjøre uansett. Ja. Så, nei. Og folkens, vi må komme tilbake til noe mer. Vi må gå tilbake. Ja. Vi går litt videre her, liksom, for det har jo vært, jeg kan ikke alltid si at jeg ler litt av høyere oljepriser og bensinpriser og strømpriser. Men du skulle nesten tro at i dagens samfunn at det var de høye bensinprisene, det var egentlig nå er det miljøvernet som skyld, for liksom at det er miljøavgiften som nå har økt med 30 kroner literen. Du skulle tro noe som helst. Og det er veldig mye sånn fokus på dette her. Liksom, de sender inn bilder. Ja, her er det 23 kroner, her er det 70 kroner, her er det 90 kroner. Men så syklisten skal ha det, for de har litt humorgrep dette her, ikke sant? De har bare tatt bildet av en sykkel, og så står det skilt ved siden av null. Ja, jeg synes jo det er herlig form for stikk og sarkasme og sånn da, og altså med all respekt for altså folk som trenger bil og alt det der, og at det er dramatisk, og enkelte er jo litt dårlig stilt og kanskje dårlig råd, og sant? Jeg forstår at det med høye, veldig høye drivhuspriser kan være vanskelig for en del. Men hva er det med dette med
bilister og denne konsekvente klagingen hele tiden. Altså, denne sytingen og selvmedlidenheten og alt det der greiene der. Jeg husker, jeg så en sak nylig fra Bergen faktisk, der det var en fyr som klaget på at nå var det, han viste frem alle parkeringsbøtene sine og klaget på at det var, nå var det så vanskelig å finne parkeringsplass i Bergen, og så var det sånn der, å, jeg er uønsket, kanskje jeg bare skal flytte. Ja, så gjør det. Men altså, og dette minner meg også, liksom, jeg husker en gang når jeg var gruppeleder for Venstre i bystyret, og vi skulle innføre denne der pigdeck-avgiften, som alle i dag tar fullstendig for gitt. Selvfølgelig skal vi ha det. Og jeg frontet den, og det var ikke grenser for alt mulig utskjelling og greier. Det var en bilist som sendte meg en mail, husker jeg, skrev han det. Nei, hvis det nå blir flere avgifter på sjøen, nå skal de innføre veiprising, og hvis den pigdekkavgiften kommer på toppen, nei, da boykotter jeg veinettet i Bergen. Da parkerer jeg bil for godt. Åja, han sitter. Ja, glimrer det, liksom. Det var samme som han fyren, en av butikkene som jeg snakket med, som hadde fått klage på dårlig service. Fordi at det hadde kommet en kunde på hvert fall, som sa at hun var posen så dyr. Ja, det er miljøavgifter. Ja, sånn. Ja, da tar vi min egen pose. Ja. Ja, det var akkurat det som var faktisk poeng. Det er litt av det vi prøver å oppnå. Ja. Ja, men du er frekk. Ja, men ja, hallo, det var faktisk mening. Men vi burde være veldig glad for det, at jeg tror at en måte vi kan få folk ut i gatene på er selvfølgelig at literprisen på glidekrem går ut, da vil jo milfken... Det ble Bjørn Tore Olsen, så jeg skal leie sånn skilt under disse skjellstasjonene og stå fortsatt billig glidekrem på tank. Ja. Nei, jeg har på sist spørre Åsta, hva du redd på skal stå opp, eller gå opp, men... Nei, ok, det var litt feil. Nei, jeg ville bare si dette der med bilen. Det kan jo enda dere har ikke lappen, noen av dere, har dere det? Neida. Neida, jeg tror ikke vi har vært i stand til å kjøre på mange år, noen av oss. Ikke alle som bør kjøre bil. Nei. Ok. Nei, for det er jo mange som opplever bilen som en sånn frihetssak, da. Litt sånn forlengelse av kroppen. Forlengelse, du, nei, Åsta. Nei, nå. Åsta, kom igjen. Forlengelse, jo, men altså, sant, i bilen kan du høre på musikk så høyt du vil. Åsta, nå må du. Jeg har hørt bedre på Nashville, Åsta, kom igjen. Det er penisforlenger, kom igjen, det var det jeg ville si, ikke sant, ja. Ja, du kan jo si det, men det er jo mange kvinner som kjører bil da. Jeg har jo lappen, og synes det er gøy å kjøre bil. Ja, nei. Jeg kom fra Telemark selv. Jeg skjønner behovet for å kjøre bil i enkelte områder der. Det er jo det eneste morsomt du kan begynne på å gjøre. Det er Telemark. Ja, jeg skjønner godt det der med at det er gøy å kjøre bil. Hadde jeg hatt sertifikat, så jeg er helt overbevist om at jeg hadde syntes det var utrolig gøy å kjøre bil. Altså, ja, altså, det er i hvert fall, en litt sånn fredelig stund av og til. Ja. I alt det andre. Ja. Ser den. Altså, for meg... Ja, sex i en bil, det er oppskritt. Ja, det tror jeg er. Jeg må kjøre en amerikansk film, liksom. Ja, det er pushet så tar du detter bakover, så får du girsbaken opp i det stedet. Og så er det ikke smørt inn, så det er jo gårlig greit. Ja. Jeg synes du har sett Grease mange ganger, eller noe sånt. Ja, på sånn... At du bare sier at jeg har sett kun toeren, men det er liksom toeren. Ja. Jeg på amerikanske filmer, så ser det ut som de bare er på sånn her drive-in-kino for å ha seg i bilene. Det er jo det som går igjen der. Ja, alle bilene står og rister og sånn, ikke sant? Ja. Mm. Apropos frihets... følelse av frihet, ja. Altså, ja, en tynn for seg selv, holdt på å si. Ja. Men,
Men du, Anders, er jo masse på fjell og sånn. Altså det der telt og... Det også er jo sånn frihet, ikke det? Å være litt i fred? Ja, helt klart. Ja, absolutt. Og ja, det er jo det. Du kan jo springe rundt i speedoen din, liksom. Det gjør stadigvæk. Det er ikke noe å si det, men hvis dere lurer på hvem det er som står langs Bergensbanen på midt på Hangarbeidet, i kun en sånn speedo hvert sommer, det må innrømme til meg. Det er det eneste sånn ekshibisjonistiske greiene jeg har i meg, da. Det er å stå langs, liksom bare stå og vinke til alle på toget med kølla. Ja. Nei, men... Se deg et regnbue over toget, at jeg bare sier noe. Ja. Nei, men jeg ser... Oi, er det regn på ruta? Nei, det er ikke det. Nei, det var ikke det mest fint vær i dag, egentlig. Opplett i dag. Men du, Trond, det er ikke sånn friluftsgutt. Nei, jeg er egentlig sånn... Jeg klarer å gå gjennom Nordnesparken og... Jeg har hatt sex på en kirkegård i Skien, kan du si, og... Oi. Det er jo noe... Misbrukt lesesalen på høyden og sånt, kan ikke det kalle... Så jeg liker å gjøre ting utenfor stårommet, så jeg kan kalle det friluftsliv, kan ikke det? Så lenge du gjør noe så helst utendørs, så er det jo strengt at friluftsliv... Ja, det er akkurat det, ikke sant? Ja. Men altså, jeg kan forstå det når jeg... fylle opp sekken om sommeren og ta med teltet, så er det jo en sånn frihetsfølelse at jeg kan gå hvor jeg vil, gå hvor langt jeg vil, og alt jeg trenger har jeg i sekken, og alt det der er jo det. Er jo det. Og jeg kan forstå det samme med bil, altså at liksom, med bil kan du kjøre hvor som helst. Og du kan, altså, jeg forstår den der frihets... Ja, for av og til er det deilig å være litt i fred. Ja, det kjenner jeg. Men er du sånn, Åsta, så det forstår jeg godt, men er du sånn, Åsta, så liksom... Nå hiver deg i bilen, så bare sånn på måfold, bare kjører du ut i sunn, liksom, eller til øst. Nei, det gjør jeg ikke. Så, men jeg har en drøm om å dra på ferie nedover Europa, på sånn på måfå. Ja, sånn bare kjørst i vei. Men den bilen vår er jo så gammel at jeg vet ikke om det... Men altså, for av og til føler jeg jo at alt i livet blir veldig planlagt og strukturert. Ja. Og det kan være litt sånn stress, ikke sant? Og så bare du stiller meg på ferie, ikke sant? Som er en sånn avslappningsøvelse, egentlig, ikke sant? Så er det litt sånn, ja, du må nå dit og dit, inn da og da, for at du har bestilt sånn, og så videre, ikke sant? Det blir liksom så litt sånn innestengt. Ja, helt enig. Jeg er helt enig. Ja, det kan bli, ja. Jeg må si at jeg fikk med testet med en sjanse til å hevne til Japan, og ingen snakket engelsk, alle skiltene stod på japansk, jeg var dobbelt så høy som resten av gjengen. Det var litt sånn, det var gøy også da. Ja. Du lærte endelig hvordan det måtte være for en del innvandrere som kommer hit, ikke skjønner fuckens plukk av hva de faktisk kan lese frem eller rette seg frem til. Det var, hadde i hvert fall kona min egentlig, hun kan snakke japansk, da hadde jeg slitt ganske mye. Ja. Men folkens, la oss snakke litt om urin. Ja, jeg stusser jo litt på den når jeg har lest. Vi snakket jo om det berømte pissoar på Koengen, da vi sånn elfmurin, da vi sånn havde nederst ved enden av det pissoaret siste gang. Ja. Og det er jo, nå er det sånn at en svensk forskning har funnet hvordan du kan gjøre urin til øl. Så det betyr det faktisk at Koengen nå kommer til å få en egen fabrikk for Ringnes. Nei, alt det. Dette er jo rett og slett helt genialt. Ja. Altså, det totale kretsløpet er jo det man får rett og slett dette her er. Altså, det er jo, og dette er jo alltid en sånn klassiker, sånn, hvis du skal på hyttetur et sted, ja sant, er du langt til neste butikk og sånn, så er det store spørsmål og alt det sånn, hvor mye øl skal vi ta med, sant? Og det må jo for all del ikke gå tom. Men altså, hvis du kan få, altså hvis dette her kan rett og slett kommersielt fremstilles, et form for apparat, så kan rense ølet og gjøre det om til, altså når du drikker øl og urinerer ut igjen, hvis det kan bli til øl igjen. Ja. Det er jo helt fucking du trenger jo bare ta med deg en øl på tur liksom, så er du liksom sikret.
Det er jo... Du kan alltid lage din personlige øl til gjestene også, for en slags skyld. Ja. Men det vil, jo ikke bli så mye rus av en øl, og så brygge nytt øl. Nei, du har faktisk et poeng der. Ja. Ja, men ikke... Men altså, hvis de skal... ja... Du kan ha sånn pissoar langs, hytteveggen, og så bare når du kommer på hytta, så står det, en dunk klar, hadde jeg på å si. Ja, så du snakket om... Fabrikken bare går på, vær så snill, piss her, og så kan du bare ha den, ja. Ja, eller på Koengen som du snakket om, under sånn, hva heter det, Bergenfest, eller de, en av de der festivalene. Så. Altså, sant, hvis du bare er på de barene, så er det renner. Hvis det da er enorme mengder råvarer, med andre ord. Ja, men hvis du da har sånn pissoir oppe i andre etasje, pub i første etasje, så bare piss, så går det rett ned i tankene, liksom. Bare en sånn prosess å gjøre det tilbake inn til øl. Og så bare rett og slett, det er jo helt genialt. Men urin er vel egentlig ganske rent, med mindre du har urinveisinfeksjon eller noe? Ja, et overlevelsestriks er jo at du kan resirkulere din egen urin to ganger. Altså, du kan drikke din egen urin to ganger. Er dette sånn som lærer turistforeningen? Der du... Ja. Nei. Det var ikke så attraktivt å bli med foreningen likevel, ikke? Nei. Så skal du få... Foreningen er det at du må komme en liters dunk hver video. Ja. Skal dere få kunnskap som dere sikkert aldri kommer til å få bruk for, og sikkert ikke trenger heller. Men hvis du er i ørken og ikke har noen vannskilder, så må du jo rett og slett pisse på vannflasken. Og da kan du drikke dette her, kjøre dette gjennom kroppen to ganger, men ikke tre ganger, for da er det så full av giftstoffer at det er farlig. To ganger går fint. Så hvis dere har lyst til å teste, så bare husk to ganger, ikke tre. Ok, så to ganger, så du har fra toeren, alt jeg har på siden, men det var noe annet. Men, okay. Så det blir sånn, alle gode ting er to da, liksom? Gode ting er to. Ikke tre, du må huske. Så skulle du få det. Ute den litt da, med oss da, var det alle. Ja. Alle ganger nummer to, alt jeg har på siden. Verden kan jo spare noe hinsides med vannressurser hvis folk bare drikker sin egen urin to ganger. Ja. Det er fakta, det. Jeg tror du skal slite litt med å selge den inn som valgløft i alle fall. Jeg vet ikke hva det er, da skal jeg i vakker dag få inn i programmet til venstre, altså. Takk for at det rare som har stått i Venstres program, så skulle faen ikke forrørende at dere fikk det til heller. Men... Nei, men jeg tenker kanskje det var litt mer MDG, tror jeg, men ok. Dere er jo sånn nøysomhetsideal i bunnen. Mm. Ja, det ser jeg også, egentlig. Ja, vi prøver å dele godene, men... Det er litt sånn konservativ. Dagens unge er så konservative, de som skal... Vi blir den der 70-tallskammeraten hele gjengen her i følelsen av, så det er ikke så like gøy lenger. Nei. Jeg tror ikke jeg skal gå for ungdomspartiet og si at de kan drikke sin egen urin. Jeg tror jeg kommer til å gå litt. Drekk deg egen pess! Altså, nå må du bare forberede på at du får... Middelaldrende mann! Ja. Går 14-åringen hjem for å møte deg. Det var den der Bergenspolitikeren som ba oss å drikke piss. Litt eget. Det kan jo hende at du kommer... Det kan jo hende at du kommer litt i kontakt med det der krenkelsesgreiene som er veldig trendy nå, da. Ja, ja. Alle blir krenket og alt mulig. Ja. Alle blir. Ja. Ja, ja, ja. Nei, men da må du da få på at du får en replikk og noen som sier at det er pisspreik. Så kan det døre å komme to hverdagseksempler, eller? Ja. Nei, det hadde... Det er utrolig hvordan vi løser verdensproblem, folkens. Hadde du støttet meg på det der i en sånn programdebatt i Venstre Åstad, så da... Da hadde vi blitt berømt, i alle fall. Da skulle jeg kledde meg ut som deg i valgkampen, og sånn at du hadde dobbelt effekt og
både kunne gå til Dørbank i Bergen og være på debatt i Flora samtidig, altså. Ja, her har vi voldseieren i innrekkevidde, Anders. Eller kan Åsta være der bak og ta på sånne her 40 centimeters strap-on og så vipser rundt omkring, nei da. Eller plutselig så kommer det sånn kritisk gravejournalistikk innslag på NRK Vestland med sånn hvordan kan Åsta Aaren både være på debatt i Florø og studentersamfunnet i Bergen samstundes? Jo, jeg, NRK har avslørt, og så, ja. Nei, folkens, vi skal ikke snakke så veldig mye om krigen i Ukraina, men vi må snakke litt om den faktisk, for det, ja. Du skal si at er du skjev i Østeuropa, er jo faktisk skjev, det høres så rart begrepet, det er jo skjev, liksom. Er jeg rett liksom? Ok, sånn ja. Straight talk her. Let's give it to them straight. Brumtish, ja. Det er ikke spesielt hyggelig å være homofil bort i Russland. Det er takket var det at den tidligere ja, det, jeg kaller det ulovlig homofil propaganda for unge. Og selvfølgelig er jo også homsmiljø eller skjevmiljø også i Ukraina. De har ikke spesielt bra de heller. Men de hadde såpass, de hadde jævlig moro når de fikk tak i russiske soldater og banket livskiten ut av det. Og det er ikke ofte jeg synes det er gøy med vold, men noen ganger så er det faktisk litt gøy med vold, er det ikke det? Det er jo ikke gøy med vold, men ironien her er bare så nydelig. Ja. Og jeg må jo bare si, altså, jeg skal ikke gå mer inn i det nå, men det som skjer der borte, det er jo, vi alle vet jo at det er bare så jævlig. Ja. Og faen, helvete, altså, jævla Putin. Forbannet jævla rassøl. Men det er liksom ironien i dette her, når liksom, som du sier, i Russland, så vi vet jo hvordan homofile blir behandlet der, hvordan Putin omtaler dem. Og så tar rett russiske fallskjermsoldater har søkt tilflukt av alle steder i lokalet til de skjeve i Ukraina. Og så finner de homofile lesbiske i lokale sine. Og så er det de som banker opp russene og ikke omvendt. Det er jo så oppi all jævelskapen her. Det er så nydelig. Det minner meg litt om politiskolen. Husker du alltid skurkene alltid løp inn en dør, så havner de alltid på den homseklubben full av lærhomser. Det er en Blue Oyster Bar eller noe sånt. Jeg synes det er rett oppi all driten her og all mørke. Dette er så utrolig vakkert, altså. Ja. Hva sier du oss da? Nei, jeg har ikke godt fått med meg det der, men det er noe som har gjort veldig inntrykk på meg da, i denne krigen. Det er jo det at det har vært snakk om at veldig mange av de russiske soldatene er foreldreløse. Ja. Ikke sant? Og de er rekruttert fra barnehjem og sånne ting. Altså det er jo... Det er jo på en måte liksom barnesoldater da, selv om de... Og sagt, skal ikke bli alt for mørke her, men ja, altså, alt her er jo bare gjennomført jævlig, når alle blir utnyttet av Putin og brutt som små brikker i ting. Og det er riktig det du sier, at mange er hentet fra barnehjem, og Putin kom jo fra barnehjem selv, og har jo åpenbart alvorlige på å si skader fra det da, etter min mening, og på en måte ikke helt har en helt utviklet sjelsevne, for å si det sånn da. Det er jo helt klart. Nei, for jeg tenker at det er jo en voldsom kynisme i at, altså hvis du skal offre da, så offrer du noen som ikke har så mange som savner de da. Så det er jo... Ja, og det var jo det de prøvde på først, ja, så du sier, å sende inn sånne unge soldater mye for barnehjem og sånn, så ingen kom til å savne, og de hadde jo med seg denne mobile krematoriene. Det er jo en sånn helt kynisk, jævlig maskineri, altså det er jo helt, ja. Så jeg synes jo, men det er jo tross alt jævlig bra at
den planen der ikke fungerte, og at de har måttet, eller bra og bra da, men oppi det hele, at de nå faktisk må begynne å sende i anførselstegn vanlige russere, som du sier, som noen savner da, eller kommer til å savne, mener jeg. Ja. Og kanskje et håp om at vi får slutt på faenskapet nå etter hvert, hvis noen av vanlige russiske befolkning begynner å reagere på det. Og jeg var bare superimponert over hun, journalisten, som hadde det der på nyhetssendingen, det stønte. Ja. Sånn ting gir jo litt håp. Den berømte forfatteren sa en gang at det eneste krig noen gang fører med seg er sult. Og når man ser hva som skjer nå med folk til kornlagerne, så virker det som at dette er faktum. Jeg har gått til en annen sak, det var en fyr i Dagsavisen som har skrevet også det at dette er gamle menns krig, og jeg er faktisk helt enig med det. Men, se Biden, jeg kom til å si nærmere 80. Pelosi, 80. Putin, over 70. Ja. Boris Johnson, ja. Og det der blir sånn trend at de henger tilbake gamle krigsmønstre, de ønsker seg tilbake disse fuckings gamle konfliktene, og de sender unge menn ut til å leve nesten fortiden dem, så de kampene de skulle ønske de vant for 30-40 år siden. Og det er jo i den sammenhengen flott å se han presidenten i Ukraina, som tilhører en helt annen generasjon, og så har en helt annen retorikk rundt det. Sant? Og det vi kan jo ikke si nok ganger hvor imponert man kan bli over den fyren der, altså. Tenk, han er 45 år gammel, like gammel som meg. Og så står han med det der på sine skuldre. Han er 20 år eldre enn meg. Og ikke yrkespolitiker egentlig, ikke sant? Nei. Men utenfor stand-up-scenen, og det er jo litt sånn forfriskende. Selv om bystyret i Bergen kan jo av og til kanskje se ut som en stand-up-scene da. Det er ofte vanskeligste forskjell. Sant, ja. Vi hadde jo hatt det morsom bystyret den gangen Trym skulle trekke seg, og da hadde Marte Mjøs Pedersen, ære være den kvinnen, hun, at ikke hun begynte å røyke en tjupakning under en møte der, for det møtet var litt 10-11 timer, og Trym kom på slutten under eventuelt, da klikket det for Marta, den der faen ikke en sak, det taper under eventuelt, og jeg sa altså, og tre og klart, altså, Rune Bakevik også, det bystyret på en måte tilbake, han er langt over, du kunne den sinne Bakevik, hadde også fått nok. Og vi hadde også Rune Bakevik her, og han har vært kjempegrei og tålmodig og svart på spørsmål, og tålt frekkheten, hår og alt mulig, men... Ja, det er... Men jeg husker i min tid i bystyret så var det den legendariske gruppen når Pensionistpartiet fikk inn 3 stykker. Han ene kom kun inn i bystyret fordi at han het Husabø. Så han hadde jo blitt kumulert for at de kumulerte feil. De skulle egentlig kumulere Husabø, men så leste de feil. De kumulerte Husabø. Og han ble jo døv, halvsenil, gammel mann. Så satt og sov i de der bystyremøtene, og det var han som kom der. Vi hadde en utrolig verdig og fin debatt om sånne der LHBT og sånne her ting, og så helt på slutten av debatten så tar han ordet da, og så går han opp på talerstolen, så sier han bare, er vi fremleis på denne homsesaken? Så han var frilig, men liksom bare, for så vidt. Ja, jeg vil bare si at de homofile, de er noen griser. Så det var alt han sa. Det hadde vært en rolig og grei debatt, og så liksom tok jo alt bestemt fyr. Og en annen gang så var altså, gruppeleder, han er Hansen. Jeg hadde jo gått liksom, avvalent forhold til ham, for jeg hadde jo gått 2 vegg i Vegman på rådhuset. Men i bystyresalen så var det i full krig, for han sa jo ting hele tiden som var helt forstendig. Jeg er liksom så Robert Scott i dag. Ja da, og det var liksom om homofile, om kvinner, om innvandrere. Han hadde det så jævlig, det var alt altså, bare sånn her drit og bare sånn oppkast og sånn. Og så, husk, men det var jo fantastisk den gangen han
han var i fyr og flamme, han var så provosert over noe han hadde lest i aktuell rapport. Ja, det var oppslag, mitt sige oppslag med Gerd Livalla i aktuell rapport. Så problemet var bare at Godeste Hansen han tok jo da feil av aktuell rapport og kommunal rapport i farten. Så, og mitt side oppslag med Gerd Livalla. Alle. Ja, bra, ikke leste vår utgave, det ble analrapport. Nei, ofte. Ja. Ja. Nei, så... Men spørsmålet blir jo, skal politikerne gå til stand-up, eller skal stand-up gå til politikken? Jeg tror det kunne vært en utjevning der. Isa Nettsete faktisk i Bjørnafjorden, en sånn politiker der, hun fra NBG, hun går på stand-up-scenen faktisk. Ja. Men kanskje for å få skaffe litt ekstra penger til kommunen, kanskje man selger billetter til galleriet i bystyresalen når det skal ha veldig sånn heftige saker. Ja. I Bergen altså, tror jeg det kunne fungert. Ja, altså mer skjenking selvfølgelig, sant? Ja. Altså, ja, mer skjenking. Og liten bar bak der, og ta en sånn 50 kroner per billetten. Hvis, når man vet det skal være noen sånn heftig debatt, så bompengepartiet kommer til å gå i fistel og litt sånn. Det er jo vært dritbra. Altså på en onsdag det ikke skjer så veldig mye annet sånn rundt i utelivet, så er jo hvorfor ikke liksom? Nei. Vi skal nå dra den over til en annen sak, holdt jeg på å si. Det er saken her. Og siden vi har en kvinne, så kan vi ja, hvis den er Åsta, så kan vi sikkert spørre henne om dette her. Det er en, det er jo Frode Thuen, er god som mann, som... Han lever jo godt på problemene til folk. Ja, og de problemene må være fantastiske, så at mannen hennes onanerer. Når han er hjemme alene, de gjør henne sint, såret og skuffet. Seriøst? Ja, det er jo litt rart. Det er bedre om man gjør det når hun er hjemme. Ja, det var vel å dra den litt langt, men... Ja. Jeg kan dra en vits, jeg har. Men jeg synes det er mye rart hans stakkars Frode Thuen må svare på. Men han svarer nok så vidt bra for seg da. Men jeg lurer på, hvorfor må denne kvinnen i 60-årene, og han litt eldre, ektemannen er litt eldre, som sier, og en veldig pen og skikkelig mann, men så, hvorfor må hun gi detaljer for i hvilken setting han onanerer denne mannen hennes? Hun opplyser da, for det trenger jo alle vi andre å vite. Hun opplyser da, når han er alene hjemme, så klirer han seg helt naken, og så sitter han seg i godstolen sin og onanerer. Takk for den opplysningen. Vet du hva jeg tenker på? Altså, men tenk på hva han kan gjøre når han sitter alene i bilen. Ja. Oh my god. Du er sånn vindusvisker på innsiden derfra. Du har tatt det på siden. Nei, jeg vet ikke. Jeg synes av og til litt synd i Frode Thuen. Og så av og til så tenker jeg at han har jo slått seg opp i det her, da. Ja. Det var enda som var dommeren som jeg hadde rett en gang. Jeg ble tatt for jeg hadde en fyr som hadde slått meg ned på jernbanen. Jeg kommer i retten. Denne fyren var sånn skikkelig lowlife, og han kommer selvfølgelig i retten med bukse, caps og t-skjorte, så advokaten bare sitter og rister på hodet. Og så, til slutt så klikker dommerne. Har du vært på jobben hans etter å sjone? Du holder deg til faen unna arbeidsplassen hans. Du må dommer roa. Nei, nå faen holder jeg han da. Jeg vet for å ture på å komme til nivå, det er bare klikke fullstendig på idiotene. Sånn. Alle verdens grusomme problemer kvinner jeg vet kan ha, så er det at mannen sitter og onanerer hjemme. Seriøst? Midt på dagen sitter han og onanerer. Dagen? Men også vet hun dette her da. Jo. Han er alene hjemme. Fordi... Alexia, har mannen min sitter og onanert? Ja, det har han. Han satt i godstolen. Jo, nå skal det... Fordi at han, mannen, har vært helt åpen og ærlig om det. Fordi, og dette er jo sånn, takk skal du faen meg ha til han er mann da. Han har da, for å være helt åpen og ærlig om alt, så har han fortalt til hun, og igjen, at han rett og slett, han skriver jo her at de har et veldig godt sexliv, men
han, men for å bli hel må han også onanere. Ok, greit. Jeg opplever det som en, jeg opplever det som en slags utroskap når han går bak ryggen min på denne måten. Altså, det er åpenbart at hun... Ja, altså, jeg er jo litt usikker på om han går bak, eller... jeg tror kanskje han kan bli litt støtt av at han sier for å bli hel da. For da er det jo litt sånn at med deg blir det bare halv liksom. Jeg vet ikke, det er jo ikke nødvendig å si alt hele tiden. Nei, noen gir en håndstrekning heller. Hva sa du, Trond? Det er ikke det at han gir en håndstrekning heller, kan det sies. Nei, men jeg vet ikke, men hva... Nei, altså, det er ikke det litt rart? Jo, og det er åpenbart at, hun vil jo at han åpenbart skal gå bak ryggen hennes på en litt annen måte, sier du sånn. Ikke på den... jeg vil si at jeg synes at dette rett og slett virker som en utrolig konstruert og merkelig problemstilling. Jeg skjønner ikke... hva er egentlig problemet? Det er jo tegn dette som utroskap. Jeg ville ikke kalt det det, men jeg tenker at hvis noen hadde sprunget rundt og sagt på en måte at jeg får ikke nok med deg på en måte da, altså, så kan jo det bli litt påtrengende hvis det blir sagt veldig ofte og sånn. Ja, det er det du har snakket om, eller bare så at jeg tror kanskje ordvalg, jeg burde kanskje tenke over ordvalgene sine, kan du si da. Det var ikke sånn sensitiv kommunikasjon, vil jeg si. Nei. Han dro den litt langt, ja, han gjorde nok det, men så tenker jeg, det kan jo være greit å ha sine private ting også, eller skal et par dele alt? Altså, du kom jo ikke akkurat hjem, du liksom. Nei, la, har du ikke kjær, har du onanert med seg og borte her, der, liksom. Det var ikke det. Det blir litt rart. Ja. Mm. Jeg synes jo det at man trenger ikke å dele alt, og hvertfall når det ikke inkluderer andre personer. Nei. Altså, når man gjør helt alene, sant? Så synes jeg i hvert fall at det altså, jeg tror jo det at absolutt alle mennesker har behov for noe alenetid. Og at jeg synes det er noe kunstig kvelende med sånn, liksom spesielt liksom godt voksne par så her, liksom så veldig sånn, vi deler alt, vi har felles e-mail-adresse, du ser til og med litt du ser til og med en del godt voksne folk som har felles Facebook-profil, sant? Og det er sykt. Det er sykt, men det er en sånn generasjonsgreie. Det er et eller annet mer, liksom, de skal være så sammen om alt. De skal være, jeg tror det der er et hykleri. Nå så har jo ikke jeg lest dette her, jeg har jo bare deres sitater, Frode Thun og sånn, men jeg tenker at hvis du går rundt og sier til den andre at indirekt da, at med deg er jeg halv, liksom. Jeg tror det er litt grann sånn passiv aggresjon i det. Jo. Jeg tror det hadde vært det mest sårende som er det, men herregud, hvis min kone har lyst til å onanere 24 timer i døgnet for min vel, så er jeg på ut på hvis det gir person. Jo, men hvis hun sa at det var fordi du ikke gjorde nok på en måte da, så er det kanskje ikke så artig. Da hadde det vært litt kjipt. Ja, jeg ser den. Jeg ser den at det er liksom, ja. Men du kaller det utroskap? Nei, det er enig. Det blir way over. Da mener jeg bestemt at det må være en tredje person i bildet. Og hadde det vært det, så hadde selvfølgelig saken stilt seg helt annerledes. For alle. Det hadde saken. Men nå er det jo inn med sånne flere partner. Ja, det er vist... jeg leste en sak om en som var sammen med to eller tre, eller hva det var. Altså, for å bli heil. Ja, fordi at nei, med han så får jeg det, med han andre så får jeg det. Og da blir jeg heil, og det høres jo litt nesten. Okay. Men ok, ja, vær sin lyst, altså, for all del. Ja, jeg dømmer ingen, jeg, hvis de klarer å kjøre på. Det kan være litt interessant juridisk etter hvert, hvis du skal begynne å lage juridisk rammer for dette her, men... Ja, er det mulig å vie et par eller tre stykker? Altså,
Ikke per i dag. Nei, det går ikke. Nei, det er det ikke. Jeg fortalte det før. Jeg kan faktisk videre, faktisk. Jeg faktisk kan gutta på golvet, Trond, kan faktisk videre. Har du fått sånn vikselser, Trond? Ja, jeg har det. Så jeg skal med første hvilelse nå i mai, så ja. Så gøy. Ja. Så har det litt spesielt bryllup. Jeg vil gjerne ha ekte pils, ikke saftene deres fra resten av året, men når jeg kommer på bryllup deres, men jeg kan faktisk vie folk, folkens, så er det lyst til å vise i Speedo, for eksempel, eller... Men skal ikke det skje ned på Rådhuset? Nei, jeg er med humanistene, og okay. Kan vie folk. Ja. Så har du lyst til å ha det på swingersklubben, eller i svømmebasseng, eller med startøkkeuniform, eller... Ja. Kanskje du begynner med sånn Elvis-bryllup og sånn? Det kan jeg faktisk gjøre. Ja, det har vært utrolig, det har vært tøft. Jeg foreslår sånn tema-bryllup for den gjengen, så nei, det kan være litt useriøst, men jeg synes egentlig ikke nei. Jeg synes faktisk, hvis det er den fineste dagen i ditt liv, du har lyst til å ha et minne for dem, det er et par... Ja, ja. Så det er, why fucking not? Ja, det er ditt... Bare mer heldig å tilbe... Ja, altså... Jeg respekterer mennesker som gjør det, og det er greit, men så får andre som er litt ikke helt A4 for lov til å gjøre på vår måte. Mm. Men du er gift selv, Trond, eller? Jeg er gift, ja. Ja? På vanlig, med sånn her bryllup i fjerde steinene, eller noe annet spennende? Nei, vi hadde faktisk ned på, hva heter den der lille stuen som spisesteder under broen her nede? På Laksvåg. Å, Gud. Damskerstuen eller noe sånt? Ja. Ja, ja. Og vet du hvem som var viksler? Nei. Ja, jo. Tidligere varaoverfører for FRP, og nå medlem av Demokraterne og ekskludert fra Fremskrittspartiet. Ja, det er jo helt fantastisk. Uansett. Ja. Nydelig. Helt til slutt, ja. Folkens. En gladsak. En skikkelig gladsak. Som siste punkt av programmet her. Og det er en gladsak, det. Ho. Det er ikke ofte vi pleier å ha blikk. Jeg tror det skulle være Dagblad, men Dagblad blikk. De kaller den spalten her syndige søndag, og de sier at hele verden vil ha buttplugs. Og jeg vet at Bjørn Tore sier at hele verden? Men vil hele verden ha buttplugs? Oss da? Nei, det tror jeg ikke. Jeg synes selv det var veldig trist når den der reklamen gikk for en stund siden, men den der øppner inn dør, for det var en veldig kjekk melodi, synes jeg. Ja, åpnet din bakdør. Men etter den der reklamen så følte jeg liksom at den hadde forandret seg litt. Ja. Det ødela alt for deg. Ja, det ble liksom, ja. Det var banalt for deg, som sagt. Det ble litt for banalt, ja. Så, nei, men folk får gjøre det de vil da, men ja. Jeg vet ikke, jeg tror nå kanskje at folk flest er litt mer kjedelige enn ja. Og jeg tenker at det er greit. Ja, absolutt, og jeg er helt enig med deg også at folk må gjøre som de vil, altså hva folk, samtykkende mennesker gjør på soverommet, eller det er jo fullstendig opp til de. Ja, men jeg tror at det er en sånn press i dag på at alt skal være så veldig spesielt og veldig sånn grensesprengende tilfredsstillelse på en måte, men jeg tror ikke at alle synes det er så lett å leve opp til det da. Nei, det er jo ikke det. Altså, man får jo inntrykk av at man må ha sex minst 3-4 fuckings ganger om dagen, og du må nesten alle leketøy i skuffen tilgjengelig helt til hver tid, og ja, det er jo, nå når vi er ferdig inn i sånn post-corona, det er det hele tiden på en eller annen nettavis, er det et eller annet om nordmenn sexvaner endret seg under pandemien. Og så er det nå skal alle ha det leketøyet, og de skal ha, alle skal ha buttplug, og alle skal ha sånn og sånn. Men altså, det står her på tredjeplass da, etter sånn ting som folk var. Se, kyskhetsbelte. Hva? Hæ? Kyskhetsbelte. Hva er liksom... ja vel? Ikke det... Hvis du går med det, så får du vel ikke noe... Er det ikke mulig å gjennomføre noe sex? Altså, nei, men jeg har lest jeg vet ikke om det er sånn kvalitetslitteratur akkurat, men at en del...
jobbe hardt med å ikke få utløsning aldri så lenge for å få samle opp energi på en måte. Men det der også synes jeg er veldig merkelig. Ja, det er litt sånn i overkant sært. Men jo, jeg leste også den der forfatter som ikke skulle ha ute på 2-3 måneder. Det høres jo helt... hva er vitsen, liksom? Hva er poenget? Det er jo ikke noe poeng. Altså, sammen med sånn systerspill, hva er liksom det at man liksom skal... Er klart å håpe til køys, og så, nei, jeg har ikke spilt det på meg, da blir ikke noe likevel, liksom. Så skal det være en sånn sær greie, det er jo. Jeg er det med deg, Åsta, hva er det, ting har blitt alt for... Folk må slappe av litt. Ja, alt for, trenger ikke være så jævla spesielt, og sånn og sånn hjelper meg, og man kler seg ut sånn og sånn, og det rollespillet, og nei, det virker helt... Jeg tror jeg for mange føler seg litt fremmedgjort i en sånn verden. Det er sikkert helt topp for en del, men jeg tror for flertallet så kan dette være litt krevende, og spesielt når det kommer som et krav. Ja, litt sånn, som du sier, igjen, folk må gjøre som de vil, men det er litt sånn, det fremstiller jo, skal vi si, folk med et vanlig anførstein tekstliv som kjedelig, da. Eller et eller annet. Ja, ikke godt nok, eller noe. Ja, litt sånn. Ja. Litt sånn, ikke godt nok. Det er veldig godt sagt. Og det tror jeg, jeg tenker jo at, nå er det jo snakk om at det med psykisk helse, det har blitt verre og sånn. Og jeg tenker det, altså, jeg tror at hvis folk ble litt sånn styrka i at vanlige folk med vanlig liv, at det er helt greit, liksom. Ja. Men du har hørt at kondomeriet skal, ja, de begynner å vise å selge enda mer rare ting, sånn kostymer og sånn. Blant annet så skal de begynne å selge sånn vikselstrakt. Oi! Ja, nå blir det liksom... Vikselstrakt? Ja, sånn som så de som vikslerne går med, sånn trond for eksempel. Altså. Oi, ja, det er ikke... Ja. Og de, jeg går bare speedo, jeg, sånn grøtte. Ja, og så er det vist en sånn gruppeseks kostymepakke du kan kjøpe, så det bare heter kontrollutvalget. Lurer vel? det liksom, da begynner ting å bli stert. Ja. Men så er det kontrollutvalget? Ja. Jeg er jo med i kontrollutvalget. Ja, du kjente til slutt. Det er ikke mye gruppe 6 der, det kan jeg... Godt du bekrefter. Ja, det er ikke avkreftet direkt. Jeg har jo hørt at det regner orgen, at det liksom, det er sånn... Ja, det kan jeg kan bade på deg, men minst en person der, så kan jeg få gå god for den der bøttplagget-uttalsen her, men nok jeg skal... Jeg har hørt at det der liksom kontrollutvalget... perfekte coveret for en jævlig drøy swingersklubb, altså det var det ingen som visste ikke at det er folk at det er drøy. Nei, vi har det er egentlig det vi gjør, så vi lar Deloitte ta seg alle revisjonen. Ja, det er nettopp. Nei, forvaltningsrapporten, hvordan var det? De er ikke så gjerne, de. Hun fra Deloitte får svaret. Jeg liker Deloitte veldig bra, men det er ikke alle byrådene våre som har likt Deloitte like godt, da. Nei. Det kan jeg godt skjønne. En viss person som jeg skal si navnet på, man begynner på Erlend og ender på Horn, men... Nei, det var ikke han. Ja, ok. Jeg har hørt at det, i dette såkalte kontrollutvalget, mye debatt om å skal kreve innsyn, og ja, det er voldsomt, sånn kokespråk, så ja, det der er... Ja. Nei, vi blander noen av punkter som er baket, skjønt alt det på siden. Anders, tenk hvor kjekt du kunne hatt det i kontrollutvalget. Ja, jeg fikk alt. Nå skal vi på tur til Oslo og møte riksrevisjonen. Wow. Du hadde hatt utløsende effekt, Anders. Nei, folkens, jeg synes egentlig vi skal stoppe på en topper, folkens. Så, ja. Uansett, dere kan... høre oss på SoundCloud, på Spotify, på iTunes, på de fleste tjenester. Sjekk også ut siden vår og gruppen vår, kom med innspill. Som alltid sier vi, sjekk ut Gutta på Golf Classics, som ligger på Spotify nå. Det er en strålende aften her i dag.
Ja, det er kjempegøy. Og håper dere har hatt det gøy med oss. Mitt navn er Trond Vatne Tveiten, med oss som alltid har hatt. Ja, da skal du høre. Og vår kjære gjest. Og store. Og vi ønsker en riktig så god uke. Du har lyttet til hjem. Og husk, folkens, mel uten glidekrem, mel uten kuken, sittende alene i godsofaen. Ha en fin lørdag. Ha en fin lørdag. Hei, hei.